Bengt, gratulerer med seier i generalprøven. Det var jo deilig det. Ja da, takk for det. Ja, vi setter pris på seire hver eneste gang. Og så er det ting i dag igjen, og vi ikke er helt fornøyd med, men heldigvis så er det ting vi er mer og mer fornøyd med. Vi er lite fornøyd med første 2025. Da synes vi det kladder litt, og så kommer rytmen i angrepsspillet vårt, og da produserer vi en del målsjanser som vi heldigvis klarer å omsette til skåringer, og det blir jo da hele fire, hvilket er rekord for året. Adrian er tilbake etter skade, Simen Mala er tilbake etter skade, begge får seg skåringer. Får du et luksusproblem nå inn mot seriestarten? Ja, det er jaggu på tide, for nå synes jeg vi har tråkket vannet ganske lenge med sykdom og skader på veldig mange, men godt å se. Ikke alt stemte for Adrian heller, men han fikk to flotte mål. Det første er jo en perle faktisk, det skuddet han river av seg. Og Mala også, begge har vært treningsivrige og samvittighetsfulle hele veien, så det er godt å se at de er tilbake, men nå ga vi dem ikke mer enn, altså vi var vel kanskje litt mindre enn man hadde håpet på, for det var av etter 55 og 65 minutter. Men da var det noen enda yngre som fikk muligheten, altså var forholdsvis lav snittalder. Ja, vi har trappa, vi startet med to 17-åringer og 18-åringer, og de tre som kom ut på, de var enda yngre. Så det er mulig å få vise seg fram i Jevnaker hvis du er interessert og god nok. Men blir det greit å komme i gang med tellende kamper nå? Ja, det gjør jo det. Og så har jeg hele tiden sagt at turen vår fram til seriestart, den har ikke vært helt ideell, men det er nå vår tur, og vi er der vi er, så da får vi gå den turen sammen da, så må vi slutte å håpe at ting skulle vært annerledes, eller ønske oss et annet sted og sånt da. Vi er her vi er, og så har vi tråkket opp den røyta vi har gått, og så gleder vi oss til seriestart. Ses neste uke da. Takk det samme.